Velkommen til Trollmannstoppen. Dette er mitt favoritt superstormingssted. Bruk det til å knuse de trollmennene. Bra jobba, Spyro. Takk for at du slapp meg fri.
nøye etter Spyro. Det er et hemmelig område i håndverkernes hjem, i nærheten av fossefallet. Prøv å hoppe på steinene der. Håndverkernes hjem? Fossefall? Høres bra ut.
Takk for at du slapp meg fri, Spyro. Du aner ikke hvor lenge jeg har vært fanget i den krystallen. Ikke jeg heller, forresten. Hvem er du igjen? Jeg stikker. Spyro, for at du fikk tak i så mange av drageeggene. Hopp ombord, så drar vi til monstermesterens hjem, hvis du er klar. Har du lyst til å dra dit?
Nasty Nord gjør sumpen vår til en elektrisk skraphau. Og så her som det pleide å være så fint. Det var det sikkert.